jeg kommer. Lulu! Hei, Bing! Hallo, Kalle! Mamma, Butchie, Butchie! Hei, Bing! Hei, Pandu! Hallo, Bing! Lulu! Har du det travelt? Bing! Går det bra med deg? Ja, det går bra! Passe på Flopp. Rundt et hjørne, dit kan vi gå i lag. Bing har nettopp vakna i dag. Flopp! Flopp? God morgen. Vil du ha litt frukost, Bing? Ja. Ja, takk. Bra jobba, Bing. Du høres litt rar ut. Jeg føler meg ikke så bra. Hvorfor? Jeg har vært sår i halsen. Stakker deg. Jeg skal drikke honning og sitron. Det hjelper nok. Jeg drakk honning og sitron da jeg hadde basilusker. Ja, visst. En god sprut sitron. Og litt grann honning. Jeg kan passe på deg, Flopp. Takk for det. Bli med meg. Greit det. Du må legge deg på sofaen. Ikke vær redd, Flopp. Jeg kan gjøre deg frisk igjen. Her, en pute. Tusen takk, Bing. Du trenger teppe. Sånn. Nå er du varm og god. Ja, visst. God og varm. Jeg har det. Svås! Her er Hoppety. Han kan nok få deg til å føle deg bedre. Hallo, Hoppety. Ja. Har den såre halsen blitt bedre nå? Ikke enda, men... Men jeg føler meg bedre. Men du høres jo fremdeles rar ut. Jeg vært ikke bra i halsen med en gang. Jeg har det. Håper til Sorsågen ensomme salaten. Vil du at jeg skal lese til deg? Nei, jeg skal lese den til deg. For jeg passer på deg. Det hadde vært kjempekoselig. Håper til Sors. Og den ensamme salaten. Hoppety låg og sov godt. Noen gret. Så Hoppety bare svosj. Og se, Flopp. Det der er salaten. Flopp, du hører ikke etter. Jo, jeg hører etter, Bing. Er du frisk nå, da? Jeg er litt bedre. For jeg nyter å høre fortellinga di. Prosit! Du må ha litt mer varm sitronhonning, Flopp. Jeg skal hente. Ikke glem, Bing. Du må ikke ta på kanna. Det kan hende den fremleis er varm. Greit. Men jeg vil gjerne ha litt kaldt vatten, er du snill. Kaldt vatten? Da blir du bedre. Pingvinkoppen? Du skal få bruke pingvinkoppen min. Tusen takk, Bing. Sitron. Og litt grann honning. Litt mer. Bing? Det er nesten ferdig, Flopp. Jeg tar med gulrot til deg. Ja vel. Nei. Fan ho! Det er veldig, veldig god. Jeg skal vaske, Flopp. Bra. Greit. Går det bra, Bing? Ja, jeg kjem. Greit. Ligg i ro, gulrot. Ligg i ro. Å nei!
Går det bra, Bing? Nei, for jeg skulle gi deg kald honning og sitron. Og så datt alt på gulvet. Og Det går bra, Bing. Det ordner seg. Kom her. Nå skal vi vaske de klissete hendene. Jeg fant en veldig fin gulrot til deg, Flopp. Det gjorde du. Og du lager det veldig koselig for meg. Men du høres fremdeles rar ut. Jeg vet det. Hva tid ble du frisk? Vel, det blir ikke noe med en gang. Men kanskje i morgen. Ja vel. Det er en ting du ikke har gitt meg, Bing. Hva? Og noe jeg tror vi trenger begge to. En klem. Jeg er flink til å klemme, Flopp. Ja, det er du. Kan vi se på TV nå? Ja da. Du kan få velge, Flopp. Fint for deg, Bingling. Flopp var ikke frisk, og han hadde vondt i halsen. Og han høres helt ut. Stakker Flopp. Så jeg passet på han med en pute og et teppe og hoppet til. Men så var honningen og gulrota helt rotete på gulvet. Flopp sa at han trengte en klem. Og så satt vi på sofaen i lag og så på hoppetid på TV-en. Og passe på Flopp. Det er en Bing-ting. Og jeg gjorde sånn at Flopp ble bedre. Kom igjen, Flopp! Jeg kjem. Lolo! Hei, Bing! Hallo, Kalle! Baba Butchi-Butchi! Hei, Bing! Hei, Pando! Hallo, Bing! Hallo! Har du det travet? Bing! Går det bra med deg? Ja, det går bra! Musikk. Rundt et hjørne, dit kan vi gå i lag. Bing lager musikk i dag. Ja, så. Det høres ut som om de vil bråke litt i dag. Greit! Flopp, ja. Kan du være så snill og hjelpe meg? Selv sagt kan jeg det. Du kan vente her. Greit, da er det samlingstid. Samlingstid! Bråke, bråke! Så. Greit. Hvem er klare til å lage musikk? Ja! Greit, bråkmakarar. På rumpestumpene. Sånn. Det var bedre. Greit. Finn noe i eska du, Flopp. Ja vel. Denne er til Bing! Så! Jeg elsker telefonen! Ja! Telefonen! Jeg liker denne bare... Hvem er neste mann? Jeg! Denne her er til... Sulla! En tamburin! Kan jeg få prøve? Bare hvis jeg kan få xylofonen. Ja vel! Ja vel! Og den er... Min tur! Til Pando! Ja, fantastisk! Kan jeg få den der, Emma? Og jeg! Nei! Det er Pando sin tur først. Det går bra. Det skal begge få prøve senere. Ja vel! Greit! Nå skal vi lage musikk. Ja! Din, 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 din
Skal vi få høre litt tamburin? Tamburin, gutt! Telefon, jente! Ja, trommer, gutt! Fann du! Sonja! Nå skal vi bytte. Du kan få den, liker den da. Og så kan jeg få den, så god. Greit. Sekk! Det var jo min tur til å ha trommer. Men Maracas høres også bra ut. Jeg vil ha trommer. Alle instrumenter høres bra ut, Bing. Og sammen høres det vakkert ut. Ja! Greit. Bam, bam. Alle sammen, alle sammen. Bam, bam. Bam, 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 bam. Bam, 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 bam. Alle sammen, bam, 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 alle sammen. Med Axe og Max Band! Ja! Greit! Helt nydelig! Ja, og nå er det min tur til å... Ikke enda, Bing! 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 Bing, du ødela henne! Og du skulle ha ventet! Kan jeg få se? Unnskyld, Sula. Det var ikke meningen å ødelegge henne. Det var et uheld. Jeg vet det ikke var med vilje. Kan du reparere henne, Emma? Nei, Sula. Vi må levere henne på butikken. Så... Ikke noe mer trommer i dag. Bing, nå har jeg ikke trommer å spille på. Du kan få disse. Ja vel. Tusen takk, Bing. Fint for deg, Bingeling. Klare? Ja! Nå spiller vi. Ja! Sonja! Vi kan ikke tromme mer. Nei. Er du sikker, Bing? Kan du bruke denne? Det er bare eske. Det er ikke et tromme. Ikke? Det er et tromme. Det høres bra ut. Jeg har en stor esketromme. Ja. Dunk, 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 dunk. Bing har laget en esketromme. Kan jeg få prøve? Japp. Vi kan tromme sammen. Ja, visst. Ja, Anna. Ja, ja, Emma. Dunk, dunk, dunk. Ja, ja, ja. Nå lager vi musikk. Ja, visst. Jeg lager musikk sammen med Sulla og Pando. Og Pando fikk tromma, men den ville jeg ha. Så var det Sulla sin tur, og jeg måtte vente igjen. Og det likte jeg ikke. Så jeg prøvde å ta tromma. Da datte jeg på henne, og hun bare... Jeg ødela tromma. Da ble jeg lei meg, så jeg sa unnskyld. Så lager jeg en stor esketromme, og hun var stor nok til Sulla... Og Pando og meg, alle samtidig! Å lage ei esketromme, det er en Bing-ting. Bom, bom, bom! Kom igjen, Flopp! Jeg kjem! Lolo! Hei, Bing! Hallo, Kalle! Baba, putti, putti! Hei, Bing! Hei, Pando! Hallo, Bing! Sula! Har du det travelt? Går det bra med deg? Ja, det går bra. Hippity hoppity swoosh. Rundt et hjørne, dit kan vi gå i lag. Bing swoosha med Sulla i dag. Hoppity swoosh. Vi er hippe, kan også være med oss, Vorsje. Hun kan være
bare hippotid. Hippotid og hoppetid. Hallo, hippotid. Hallo, hoppetid. Jeg har blitt flink til å svusje. Se da. Klar. Hippotid, hoppetid. Svusj! Du er kjempesmart, hippotid. Og veldig flink til å svusje. Tusen takk! Igjen! Hippotid, hoppetid, svusj! Hoppetid kan svusje enda høyere. Svusj! Ving, vær forsiktig. Det går bra. Hoppetid er veldig modig. Det er hippotid også. Hippotid, hoppetid, svusj! Å nei! Hippotid! Stakkars hippotid! Gikk det bra med deg? Kom nå, Bing og hoppetid. Hjelp meg å gjøre hippotid bra igjen. Stakkars hippotid. Svusj! Aha! Er det yndlingskaninen vi jeg hører? Ja! Og hoppetid og hippotid! Vi svusjer! Ja, visst! Se da, Emma! Hippotid! Hoppetid! Svusj! Hippotid er ikke like flink til å svusje som hoppetid. Kanskje hun bare trenger å øve seg mer. Hippotid! Kom ned! Hippotid! Hei, brokete svusjere! Vi når ikke hippotid. Men har de spurt etter hjelp? Nei. Kan du være så snill og hjelpe oss, Emma? Selv sagt kan jeg det. Klare? Ja! Svusj! Og hippotid! Tusen takk, Emma! Det er helt i orden! Hippotid! Hoppetid! Svusj! Hoppa! Neimen, hvem inviterte deg til kaffe? Ser ut som hoppetid har lyst til å svusje ute. Der er det bedre plass. Ja! Og der kan han flyge helt opp til himmelen. Ja! Kom da, Sylla! Svusj! Hallo, Flopp! Det går bra, Bing. Jeg er her oppe. Nå må jeg flyge hele veien til månen. Ja! Hippetid! Hoppetid! Svusj! Igjen! De er nødde til å være veldig modige der oppe. Hippetid! Hoppetid! Svusj! Hippetid! Hippetid! Hvor er hun, Bing? Sulla! Hun er der oppe! Nei! Vær så snill og kom ned med en eneste gang! Jeg tror ikke hun kommer til å komme ned. Men det går bra. Hopp, dere er flink til å redde andre. Kom igjen, hoppetid. Hippetid trenger hjelp av dem. Hoppetid! Svusj! Hoppetid, kom ned. Jeg tror ikke han kommer ned, Bing. Hoppetid! Kom ned! Hoppetid! Vi henter Emma. Hun kan hjelpe oss. Emma! Hei, Kim! Men Sulla, jeg liker ikke å være der oppe alene. Hva er alt dette svusjebråket? Vi leker oss, og det var kjempegøy. Ja, men så satt hippotid seg fast oppe i treet. Og hoppet i forum for å hente henne. Men han satt seg fast også. Det gjør ikke noe. Selv superhelter satt seg fast av og til. Det er sant. Kan det hjelpe oss så det ikke sitter fast meg? Ja. Selv sagt vil vi det. Men først må det hjelpe meg. Kom igjen. Det går bra, Bing. Jeg skal passe på hoppetid. Ok. Jeg kommer. Tusen takk. Takk, Bing. Greit. Så, nå må vi holde stigen stødig. Emma, kom nå, hoppetid.
Går det bra med deg? Ja, de har det helt fint. Og de sier, ingen grunn til bekymring. Ja. Sånn, her kommer de. Svosj! Svosj! Hippoti! Hippoti! Takk for at du hjelper oss, Emma. Det er helt i orden. Tusen takk. Fint for deg, Sulla. Og fint for deg, Bingeling. Og fint for Emma. Oh, tusen takk, Bing. Jeg og Sulla lager hippeti, hoppeti, svosj. Men hippeti svosjet for langt og satte seg fast høyt, høyt opp i treet. Og hoppeti måtte opp og redde henne. Men han også satt seg fast, og det kom ikke ned, og vi ble bekymret. Men så hjalp Flopp og Emma oss, og det svosjet ned der til oss. Om det er noe som sitter fast, kan jeg bare spørre om hjelp. Og spørre om hjelp, det er en bing-ting. Og ikke sette deg fast igjen, hoppeti. Kom igjen, Flopp! Jeg kjem. Lolo! Hei, Bing! Hallo, Kalle! Baba, Butchie! Hei, Bing! Hei, Pando! Hallo, Bing! Sulla! Har du det travelt? Bing! Går det bra med deg? Ja, det går bra! Drakepust. Rundt et hjørne, dit kan vi gå i lag. Bing og Pando er kalde i dag. Sånn, er du klar, Bing? Ja! Kom igjen, Magda! Jippie, kom! Greit, Pando! Hallo, Pando! Hei, Bing! Hei, Bing! Magda, kan Pando komme hit og leke? Klart det! Ja! Ja! Se deg senere! Pando! Hallo! Du har også frostpust. Sjå! Jeg er en drake! Jeg er et tog! Titt! Titt! Flopp, kan du komme for å leke? Og jeg har drakepust. Sjå! Han er vekk. Kom da, Bing! Tut-tut! Tut-tut! Hvorfor har jeg ikke drakepust lenger? Fordi det er for varmt her inne. Prøv ut i kulda. Sjå på Pando. Greit. Der er han! Ja. Jeg er en drake igjen! Det er så kaldt her ute at alle får frostpust. Pass deg for draken! Pando! Pass deg for toget! Tut-tut! Nå kommer jeg og tek deg! Toget kommer og tek deg! Tut-tut! Pando, sjå! Hæ? Hva er det for noe? Han er veldig, veldig kald. Han er iskald! Ja. Iskald. Iskald. Se hva vi fant! Han er iskald! Kjenn på han da! Det har funnet en istapp. Han er nydelig. Nydelig! Nå er hendene mine også iskalde. Mine også! Vel, hva med litt varm kakao? For å varme ja, det opp. Ja, varm kakao, Pando! Ja, kom igjen! Bing, ja. Istappa liker å være ute. Han kommer til å smelte om han er for lenge inn i varmen. Men jeg vil ha han lenger. Da kan vi legge han her, i fryseren. Han kan slappe av med isvennene sine. Ha det bra, istappen.
Varm kakao. Vent nå litt. Han er fremleis for brennende varm til å drikkes. Hvor tid kan jeg drikke da? Han må kjøle seg ned litt først. Flopp, hendene mine er iskalde enda. Mine også. Mine er ikke. Her, halsen. Vi lager et sandsmørbrød, Flopp. Ja, visst. Et varmt et. Varm? Ja. Min tur. Varme hender. Lurer på om han er klar til å drikkast. Bing! Nei! Bing! Du har brent fingeren din. Kom her. Vi må kjøle han ned. Da gjør ikke det vondt mer. Det brenner, Flopp. Vi trenger noe kaldt for å ta vekk brenninga. Hva med den istappen? God idé, Pando. Her, Bing. Hold denne. Bedre nå? Ja. Er han klar til å drikkes nå? Ikke enda. Vi kan vente sammen til den varme kakaoen kjøler seg mer ned. Har du mindre vondt i fingeren din nå? Ja. Fint for deg, Bingeling. Han er våt. Istappen har kjølt ned varmen i fingeren din. Kan du ha is i den varme kakaoen vår? Ja! Men vi trenger rein is til det. Isvarm kakao! Se da, isen blir mindre. Den blander seg med den varme kakaoen. Wow. Kan vi drikke den nå? Skal vi se. Han er akkurat passe. Nam! Nam? Nam! Nå er jeg varm i magen. Jeg også. Kan vi gå ut igjen nå, Flopp? Klart det. Nå når vi har varm i magene våre, vil det ikke kjennes så kaldt ut. Kom igjen, Pando. Nå går vi. Ja, vi går. Hei. Det var kaldt. Og jeg og Pando fant en istapp. Flopp laget varm kakao, men den var for varm, og jeg brann meg på fingeren. Så jeg heldt på isstoppen. Han tok vekk varmen fra fingeren min. Og så la vi isbiter opp i den varme kakaoen også, så vi kunne drikke den. Og det var kjempegodt. Når noe er for varm, og du legger noe kaldt oppi, blir det akkurat passe. Og være tålmodig. Det er en Bing-ting. Ikke ta på det når det er varmt. Kom igjen, Flopp! Jeg kjem. Lolo! Hei, Bing! Hallo, Kalle! Baba Butchi-Butchi! Hei, Bing! Hei, Pando! Hallo, Bing! Har du det travelt? Bing! Går det bra med deg? Ja, det går bra! Kom da, Kalle. Rundt et hjørne, dit kan vi gå i lag. Bing venter på Kalle i dag. Kalle, Kalle er her. Flå, Kalle er her. Er han? Du har jammen planlagt mange leker. Ja, denne og denne, og bilene mine. Hallo. Hei, Flopp. Her er han. Ser deg senere. Ha det bra. Hei, Kalle. Vroom, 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 vroom. Kom da, Kalle. Vi leker med bilene mine. Kanskje vi skal ta Kalle ut av vogna først? Greit. Se her da, vi skal leke med bilene mine, og med dyrepuslespillet mitt også. Og så skal vi lese Hoppet til Svors og den ensomme salaten. Vær så god, Kalle. Kalle, det er ikke en biltur.
Ups! Ah. Opp med deg, Kalle. Denne skal ikke være her, skal den vel? Kom da, Kalle. Vi leker med bilene. Kalle. Kanskje Kalle har lyst til å leke noe annet, Bing? Ja. Kom da, Kalle. Du kan pusle dyrepuslespillet mitt. Den der. Den der. Jeg gjorde det vanskeligste. Nå må bare du sette alle dyra på plassene sine. Se! Her er kua. Mø! Mø! Hun skal hit. Ser du? Nå er det din tur. Kalle! Kalle klapper, Bing. Du må sette deg på plassene sine. Se! Sau! Bæ! Han skal hit. Jeg kan vise deg. Kalle, det er ikke sånn du gjør det. Det gjør ingenting det. Jeg skal hente han. Skal vi lese en bok? Hva ble han av? Der er du. Oppe i tisors. Og den ensomme salaten. Nei! Vær forsiktig nå. Ikke pir på boka. Du skal bare høre. Jeg skal lese historie til deg. Se, hoppet i svors ligger i hengekøya si. Nei, Kalle. Hoppet i svors ligger i hengekøya si og søv så søtt. Så hører han noen som gret. Se, Kalle. Det er hoppet i der. Det var salaten som gret. Han var så ensom. Kalle, vi er ikke ferdig med den ensomme salaten enda. Har han. Sånn. Kom da, Kalle. Denne vegen. Vær forsiktig nå. Kalle er litt for tung til at du kan bære han. Jeg tror ikke han liker det. Men Flopp, Kalle vil ikke leke. Jeg hadde gjort klart alt sammen. Ja, det hadde du. Men han vil ikke leke med noe. Men han er jo bare en baby. Jeg hadde jo det beste leken å leke med han. Jeg vet det. Jeg er sikker på at vi finner noe han vil gjøre. Skal vi se. Hva er det du gjør på? Jeg later som om jeg er Kalle. Hvorfor? Så jeg kan finne ut hva Kalle har lyst til å leke. Greit. Jeg er også en baby. Kalle. Hva skal han en? Vi følger etter han. Greit. Jeg er en baby. Vi er babyer, Flopp. Baby. Kalle. Hvor skal du en, Kalle? Han vil ha kasserollene. Du har rett, Bing. Hopp. Vær så god, Kalle. Se her da. Vi kan slå på med denne. Ja. Han liker det. Han gjør det. Kom da, Kalle. Fint for deg, Bingeling. Og fint for deg også, Kalle. Kom da, Flopp. Leikene mine klare, for Kalle skulle komme og leke. Jeg hadde puslespill og bilene mine, og hoppet i svors og den ensomme salatenboka mi. Men Kalle ville ikke leke med noen ting. Så jeg og Flopp late som vi var babyer. Kalle. Vi fylte til Kalle.
Og fant ut hva det var han ville leke. Bråkete kasseroller. Og vet du hva? Det var en bra leik. Å leke med Kalle, det er en bing-ting. Kom da, Kalle! Kom igjen, Flopp! Jeg kjem. Lolo! Hei, Bing! Hallo, Kalle! Baba, putti, putti! Hei, Bing! Hei, Pando! Hallo, Bing! Lolo! Har du det travelt? Bing! Går det bra med deg? Ja, det går bra! Rullebrett. Rundt et hjørne, dit kan vi gå i lag. Bing vil fare fort i dag. Kom igjen, Flopp. Vi får kjempefort da. Njau. Kjempefort. Ja, visst. Njau. Hallo, Flopp. Hallo, Magda. Bing! Wow, Pando! Du har et rullebrett. Kan jeg få prøve det? Greit det. Jeg skal vise deg hvordan du gjør det først. Se nå. Hei, Bing! Hei, Magda! Flopp! Pando sa at jeg kan prøve. Jeg skal fare superfort! Njau! Haha, superfort! Ja! Da så! Vi ser hva Pando gjør. Jeg vet hva jeg skal gjøre! Jeg fær... Njau! Ok! Du må kanskje fare sakte først. Å kjøre rullebrett kan være vanskelig i starten. Her kommer jeg! Min tur! De gjør sånn her! Upps! Opp med deg, Pando! Hva om du viser Bing hva han skal gjøre først? Ja, vis meg det da! Greit. Du går oppå. Sånn. Så gjør du sånn her. Bøy. Bøy. Og gjør sånn. Armer. Armer. Og så skubb! Nja! Njau! Kan jeg få prøve en gang nå? Jep, her! Og du må ha denne. Der. Sånn, ja. Klar? Jep. Her. Sånn, ja. Er du helt klar nå? Jep. Forsiktig. Forsiktig. Jep, kom igjen. Flopp! Her. Det vil ikke slippe meg oppå. Kanskje Pando kan hjelpe deg? Ja. Først setter du foten din oppå her. Greit! Hold her. Det er så vinglete. Ta det med ro nå. Der har du det. Kom igjen, nå fær vi! Du må skubbe deg fremover. Bruk bakerste foten. Vær forsiktig nå. Sånn, ja! Såg du det, Flopp? Jeg klarte å få fart. Ja, jeg så det. Prøv igjen da. Nå kan du fare fortere. Opp. Bøy. Armer. Skubb! Ja! Ja! Ok. Jep. Bøy. Armer. Skubb. Bing! Pando! Bing! Pando! Hva om du prøver igjen? Her som det er flatt. Ja! Bare ned der! Ja vel. Skubb. Nå får jeg så da. Ja. Hvor fort? Bing! Bing! Går det bra med deg? Jeg får for fort. Slapp av, Bingling. Det går bra. Jeg likte det ikke.
ikke. Å, stakkars deg. Går det bra med knea? Jep. Med armene? Ja, men jeg har litt au. Det gikk for fort, Flopp. Ja, det gikk litt fort. Ambulanse! Ambulanse! Pando, kom hjem, Bing. Inn i ambulansa. Ambulanse kommer ikke til å fare for fort. Bare litt fort. Pando. Greit, ikke for fort. Hva tror du om det, Bing? Greit. Kom da. Kom igjen, opp med deg. Sonja. Sonja. Bra, Pando. Nesten fra meg. Bra jobba. Vil du prøve en gang til? Nei, jeg bare datt. Alle detter av til å begynne med. Det er sant. Jeg datt av og slo meg overalt. Jeg slo meg her og her og her. Og her. Pando. Vil du gi deg et forsøk til? Det vil ikke fare så fort her som det er flatt. Greit. Opp. Bøy. Armer. Skubb. Mjau. Så flott. Jeg klarer det. Fint for deg, Bingeling. Kom igjen! Ja, nå er det min tur igjen. Jeg fikk prøve å stå på Panda sitt rullebrett. Det er vanskelig, for du må holde deg fast med bare beina. Du gjør sånn. Opp, bøy, armer, skubb. Og så for det for fort, og jeg datt av. Og det likte jeg ikke. Rullebrett er gøy, men jeg måtte prøve kjempehardt. Og så dette av. Og så prøve kjempehardt igjen. Oui! Rullebrett, det er en bing-ting. Ja. Oui! Kom igjen, Flopp! Jeg kjem. Lolo! Hei, Bing! Hallo, Kalle! Baba Butchie Butchie! Hei, Bing! Hei, Pando! Hallo, Bing! Har du det travelt? Bing! Går det bra med deg? Ja, det går bra! Sommerfugl. Rundt et hjørne, dit kan vi gå i lag. Bing tegner med venene sine i dag. En sommerfugl. Og der, han vil ikke stå i ro. Han er nydelig. Han er på arket ditt, Sulla. Jeg elsker sommerfugler. Se, hva skal han hen? Han er sliten. Kan vi beholde han? Nei, det kan ikke vi. Sommerfugler hører ikke hjemme inne. Flopp har rett. Han må være ute sammen med blomstrene. Se! Han kommer rett ned. Han har lyst til å fare ut, Flopp. Jeg tror du har rett. Skal vi hjelpe han ut? Hva er det han gjør? Feil vei, sommerfugl. Forsiktig nå. Vi må være forsiktige med sommerfugler. De er veldig skjøre. Vi kan late opp dørene og alle vinduer. Så finner han vegen ut selv. Ja, det håper jeg. Kom igjen, sommerfugl. Nå må du flyge ut. Kom igjen, sommerfugl. Alle blomstene er denne vegen. Hvor er han nå? Jeg kan ikke se han. Sommerfugl, hvor er du? Han for ut av seg selv. Ja, det gjorde han. Da gjorde vi en god jobb med å hjelpe han. Ikke sant? Men jeg elsker han.
Jeg også. Ja, jeg vet det. Kanskje vi kan tegne våre egne sommerfugler? Ja! Jeg kan tegne deg! Det finnes en lur måte å tegne sommerfugler på. De kan ta ett ark hver. Ett ark? Og vi skal bare tegne på den ene siden. Sånn her. Ok. Og sånn. Bra. Jeg er kjempeflink til å tegne. Så bretter vi det. Trykk ned. Og så åpne det. Det er en sommerfugl. Kan vi få lov til å lage en til? Ja. Ja! Men først må vi henge opp disse ute til tid. Ja! Kom igjen da! Det går bra, Bing. Jeg kan vaske det selv. Ja, god idé. Sommerfugl, kom hit. Jeg skal hjelpe deg. Se her da. Jeg fant sommerfuglen. Jeg vil se han. Har du han, Bing? Ja, jeg held han. Sånn, sommerfugl. Nå er du ute igjen. Hvorfor flyger han ikke vekk? Kjære vene. Er det noe gale med han? Tja, vi kan se etter. Er han død? Ja. Han er nok det, ja. Nei. Bing, du skviser han. Jeg skviser han ikke. Jeg var forsiktig. Er han bra igjen, Flopp? Men jeg kan ikke det. Stakke sommerfuglen. Så sull. Jeg ville bare hjelpe sommerfuglen ut. Jeg vet det, Bing. Jeg vet at du bare ville hjelpe sommerfuglen. Ja. Men jeg tror at du kanskje helt han litt for hardt. Hva skal vi gjøre med han, Emma? Tja, når noen dør, er det bra å begrave deg og si skikkelig ha det? Det var en god idé. Her. Dette er en fin plass. Ved siden av blomstrene. Hva er det du gjør med han? Jeg gjør det bare koselig for sommerfuglen. Koselig for sommerfuglen. Koselig. Nå må vi si ha det bra, sommerfugl. Ha det bra, sommerfugl. Ha det bra, sommerfugl. Ha det bra, sommerfugl. Bing. Ha det. Og tusen takk for at du fløg inn og lyste opp dagen vår. Ja. Og det er det vi alle skal huske deg for. Ha det bra. Ja. Stakkars sommerfugl. Nå blir han ensom. Bing. Sommerfugltegningene våre kan være venene hans. Ja! Det tror jeg at sommerfuglen vil elske. Vi skal holde sommerfuglen med selskap. Greit. Nå legger vi den ned. Vi skal ligge ved siden av han. Vær så god, sommerfugl. Jeg legger mi her. Se! Det ser ut som det flakser med vingene sine. Så nydelig! Nå er ikke sommerfuglen vår ensom lenger. Fint for deg, Bingeling. Vi drev og målet, og en sommerfugl flaug inn. Jeg ville hjelpe han med å komme seg ut igjen, men jeg heldt han for hardt, og han ble skviset. Flopp kunne ikke gjøre han bra igjen, og jeg begynte å gråte. Så vi begravde han med blomstrene, og så ha det bra. Og så ga vi han tegningene våre. Hvis en annen sommerfugl flyg inn, skal jeg la han flyge ut igjen av seg selv. Sommerfugler, det er en Bing-ting. Og jeg vil aldri glemme sommerfuglen vår. Kom igjen, Flopp! Jeg kjem! Lolo! Hei, Bing! Hallo, Kalle! Hei, Bing! Hei, Pando! Hallo, Bing! Har du det travelt? Bing! Går det bra med deg? Ja, det går bra! Hei!
dinosaur. Rundt et hjørne, dit kan vi gå i lag. Bing er opptaken med å tegne i dag. Dette er huset vårt, og det er huset til Pando. Åh, det får ikke plass. Vi har dessverre ikke større ark. Men vi har disse her. Åh, store kritt! Akkurat det vi trenger. Hvor vi skal den, Flopp? Der ute er det nok plass til at du kan tegne veldig store tegninger. Hvor? Der! Du kan tegne på fortauet. Men det er jo grisete. Det går bra. Bare prøv. Her. Greit. Hva er det? Det er et auge. Et auge? Det var et stort auge. Ja, det er et dinosaurauge. Dinosaurer min har store føtter som kan gå dam, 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 dam. Og hva er det? Det er en lang hale som fær swish, swish, swish. Dam, dam, dinosaur. Og nå et stort, stort hoved. Og så... Jeg vet hva det er. Kjempestore tenner til å si... Rar! Ta den med ro, Flopp. Han vil ikke ete deg. Flopp, hva er det dinosaurer et? Det kommer han på. Noen dinosaurer et planter, medan noen dinosaurer et andre dinosaurer. Æsj! Dinosaurer min liker jordbæriskrem! Nam, nam, nam! Iskrem. Jep. Nam, nam, nam. Han liker faktisk iskrem. Ja. Flopp, hvor kommer dinosaurene fra? De blir klekt i egg. Sånn som de vi et til frukost? Ja, akkurat, bare at noen av de var mye større. Så store? Jep, omtrent så store. Greit. Kan du tegne deg, Flopp? Ok. Dot, dot, dot. Hva nå da, Bing? Blå til strypene. Han med ro. Han et bare iskrem. Noe mer nå? Lilla til sikksakkinga. Sikksakk, sikksakk, sikksakk. Hei. Veldig sikksakk. Hei, Magda. Hallo, Flopp. Hei, Magda. Bing, for en fantastisk dinosaur. Og veldig fine sikk. Og nydelige sakk. Du må være forsiktig. Det er veldig skarpe. Bra du sa. Magda. Vi snakker senere. Ha det. Ferdig. Kan vi ta et bilde av han? Klart det. Jeg skal hente telefonen min. Rar. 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 Kan jeg få se bildet? Se på dinosauren min. Jep, det er en dottosaurus. Flopp. Nei og nei. Kan vi lage en til? Ok, men da må vi være raske. Det begynner å regne. Nei, dinosauren min, han forsvinner. Han forsvinner, ja, når det regner. Jeg henter paraplyen. Sånn. Nei. Bing. Du kan holde den delen tørr. Vi kan ikke holde dinosauren tørr for alltid, Bing. Det regner nå, og kritt liker ikke vatten. Dinosauren din er for stor til å få plass under paraplyene. Nei!
Kom hit. Se, Flopp. Nå er halen hans vekk. Og beina også. Nå slutter det å regne. Dinosauren min er helt vekk nå. Jep. Jeg vil ha han tilbake. Han kan ikke komme tilbake. Han var laget av kritt. Men du vil alltid ha han, for vi tok et bilde, husker du? Ja. Se, Bing. Øyet til dinosauren din er der fremleis. Det er ikke et øye nå. Ikke? Her. Det er et dinosaurus-egg. Ja, visst. Fint for deg, Bingeling. Hei, jeg tegner på fortauet, og det er ikke grisette om du har kritt. Så, jeg tegner en dinosaur, og det var en kjempestor dinosaurus. Men så regnet det for mye, og hele dinosauren min ble vasket vekk. Jeg ble lei meg, men jeg tegner noe annet. Det var et stort dinosaurus-egg. Kritt varer ikke for alltid, men det går bra, for du kan alltid tegne noe nytt. Kritt dinosaur, det er en bing-ting. Kom igjen, Flo! Jeg kjem. Lolo! Hei, Bing! Hallo, Kalle! Baba, putti, putti! Hei, Bing! Hei, Pando! Hallo, Bing! Går det bra med deg? Ja, det går bra. Potet. Rundt et hjørne, dit kan vi gå i lag. Bing og Sulla gjør hagearbeid i dag. Se hva vi har her. Vi er heldige i dag. Er det en skatt? Nei, Bing. Potet! Ja, Sulla. Jeg plantet bittesmå poteter da det var vår, og laget det koselig til deg i jorda. Og så vokste jeg og vokste som deg og deg. Men hvor leis? Jeg passer på deg. Veldig nøye. Kan vi ete deg? Selv sagt, men vi må forberede deg først. Men det er jo skittende. Det gjør ikke noe. Vi skal vaske deg inne. Og vi kan bruke dumper en del pando til å bære deg. God idé. Så da, Bing. Poteter har jo et ansikt. Hun smiler også. Hun liker oss. Ja. Hun har i alle fall en stor nase. Potetnasa. Hallo, Bing. Jeg er potetnasa. Hallo, Nasa. Vi kan ikke ete potetnasa. Det kan vi aldri gjøre. Vi kan passe på henne. For evig og alltid. Vi kan passe på henne veldig nøye. Men potetnasa varer ikke for evig og alltid. Vi får ikke. For om du ikke eter deg fort nok, blir det dårlige, og da må du kaste deg. Æsj! Ta det med ro, Nasa. Vi skal ikke kaste deg. Kom igjen, Nasa. Hopp! Flopp! Japp. Vi har en potet. Hun heter Nasa. Hallo, Nasa. Hun ser ut som en veldig glad potet. Hva er det? Vi passer på henne. Vi må vise Nasa rundt i huset. Ja, du vil like deg her, Nasa. Her er det skliet. Vær så god. Tusen takk, Flopp. Kom igjen, Nasa. Dumperen er for stor. Hun kan dette ut. Nasa trenger en barnevogn. Ja. Den er her. Sett deg her, Nasa. Dette er vognen din. Dette er doen. Må du på do og tisse, Nasa? Nei, må ikke. Jeg gjorde det i sted. Men jeg er sulten. Men da kan vi ha et teselskap. Kom igjen, Nasa. Ja! Nå
nasa. Ups. Du må sette deg opp. Unnskyld. Her er teen din, Bing, og melk til deg, nasa. Hva et potet, nasa, Sulla? Brokkoli og sjokoladekake. Nom, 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 nom. Takk for maten, Sulla. Jeg tror hun vil leke nå. Hva skal vi leke? Vi kan skli. Hun er for lite. Kanskje hun blir redd, Bing. Jeg skal skli. Lag med henne. Wee! Hun elsker det, Sulla. Min tur. Ok. Kom til meg, Nasa. Wee! Hun elsker det faktisk. En, en! Hold far fortere denne gangen. Njom. Du må være forsiktig. Jeg har det. Ta henne! Nasa! Nei! Nei! Nasa! Sulla, vi ødela Nasa. Bing, er det noe galt? Hun mistet Nasa si. Uff da. Vær bare to av. Jeg fant henne! Ja. Nå kan vi reparere henne. Hun vil ikke feste seg igjen. Vi øydre Nasa. Det gjorde det vel ikke med vilje? Se hvor mange poteter jeg har plukket. Nei, men hva har skjedd med Nasa? Vi var ikke forsiktige, og hun ble øydelagt. Ja. Hva skal vi gjøre, Emma? Tja. Vær så snill og ikke kast Nasa. Det skal jeg ikke. Men husk, poteter varer ikke for alltid. Vet dere hva? Det er noe annet vi kan gjøre. Kan hun vekse ut en ny nase? Nei, det går ikke an. Men husker dere hvordan de små potetene vaks og vaks, som deg og deg? Så, om vi planter nasa og nasa hender, kan de vekse til nye poteter. Vent, et øyeblikk. Stakkars nasa. Her. Sett nasa i denne potta, og nasa hender i denne her. Vil hun like seg nedi der? Ja, hun har det koselig i jorda. I kosejorda? Jeg skal passe på deg veldig nøye til deg er store. Ja. Fint for deg, Bingeling. Og fint for deg også, Sulla. Og Sulla fant en morsom potet, og vi kaller henne for Nasa. Og vi ga brokkoli og sjokoladekake. Men jeg glemte å passe på henne veldig nøye. Og Nasen har vært ødelagt. Så Emma viste oss hvordan vi kunne vekse nye poteter av Nasa og Nasehender. Vi satte der sola og vattnet der og ventet og ventet. Nasa vart ikke for alltid. Men se, hun vokser til å bli nye poteter i staden. Å vekse poteter, det er en bing-ting. Se, baby-naser. Kom igjen, Flopp! Jeg kjem. Lolo! Hei, Bing! Hallo, Kalle! Baba, putti-putti! Hei, Bing! Hei, Pando! Hallo, Bing! Sulla! Har du det travelt? Bing! Går det bra med deg? Ja, det går bra! Støvler! Rundt et hjørne, dit kan vi gå i lag. Flopp har en jobb til Bing i dag. Kan jeg hjelpe til, Flopp? Selv sagt, jeg har en super jobb til deg. Vi må ta ut båset. Ok, Flopp. Jeg er en god hjelper. Absolutt. Går det bra, Bing? Ja. Det har regnet. Vi tek på støvlene dine, Bing. Hei, støvler. Jeg har en jobb til deg. Hallo. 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 Jeg må bli med ut og holde føttene mine tørre. Det stemmer. Føttene dine vil få det fint inni der.
Er du klar, Bing? Jep. Jeg er klar. Come on. Vent nå litt. Ok, Bing. Nå kan du putte bås i båsdunken. Æsj, det lukter så ekkelt. Jep, bås kan være litt ekkelt. Vi leter et låke nå. Æsj. Flopp, du har ikke puttet båset ditt opp i båsdunken her nå. Men dette skal ikke opp i båsdunken, Bing. Det skal til resirkulering. Hva er resirkulering? Vel, nokre ting trenger ikke kastes. De kan få en ny jobb. Som denne flasken. Åh, den er helt pulkete. Jep, men den kan verte til en ny plastikting. Som en kopp. Åh, som pingvinkoppen min? Ja, akkurat som den. Åh, for en flink flaske. Ja, visst. Hva skal denne verte til, Flopp? Kanskje en bøtte? Åh! Eller en dokost? Du kan verte en dokost. Ja, for en heldig resirkulert ting. Kom an. Må vi gå inn, Flopp? Støvlene mine liker å være ute. Splash! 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 Ok, da, Bing. Støvlene mine vil gå denne veien. Greit. Hva er det, Flopp? La oss gå og se. Kom an, støvler. La oss gå og se. Splish, splash, splish. En snigel. Flopp, det er en snigel. Det er snigler som har laget sporet. Si hei til snigelen, Søvel. Hallo. Hallo. Flopp, hvorfor er det så mange snigler? Sniglene liker seg når det er vått. Og blomstrene. Liker deg også å være våte? Ja. Blomstrene elsker vatten, Bing. Akkurat som støvlene mine. Støvlene mine elsker vatten. Splish, splash, splish, splash. Støvlene mine liker å splishe, splashe. Wow, støvler! La oss lage et stort splash. Splish, splash. Flopp! Bing! Foten min er helt våt! La oss se på den. Du må dra hardere, Flopp! Kjære vene. Det er ganske vått. Ser du? Der kom vattnet inn. Støvelen! Du skal ikke være våt inni. Kan du fikse han, Flopp? Jeg tror ikke jeg kan det. Det kan hende det er på tide med et par nye støvler, Bing. Men jeg elsker støvlene mine, Flopp. Jeg vil ikke kaste deg. Båsdunken er ekkel og lukter grusomt. Støvlene mine vil ikke like det. Ok. Kan jeg ha deg? Ja. Vi kaster deg ikke i båset. Kanskje vi kan finne en ny jobb til deg? Hva slags ny jobb? Jeg vet ikke. La oss gå og se. Skal vi det? Ok. La oss ta av de våte sokkene først, Bing. Det var bedre. Takk, Bing. Det kjennes herlig, Flopp. Splish, splash, splish. Splash! Snigel! Jeg har et nytt hus til deg. Inn her, snigel. Vel, jeg tror at snigelen liker sniglehuset sitt. Se! Den passer! Det gjør den. Det er en fin jobb for støvelen. Det ser nydelig ut, Bing. Du har resirkulert støvelen din til en støvelpotte. Støvelpotte? Nå er du helt resirkulert. Jeg fant en ny jobb til støvelen, Flopp. Fint for deg, Bing. Og fint for deg, støvel. Jeg hjelpte Flopp å ta ut båset.
det som skulle til resirkulering. Og da tok jeg støvlene mine ut i regnværet. De liker å være til våte utenpå, men de holder føttene mine tørre på innsida. Men så fikk støvlene mine et stort hål, og det var ikke bra. Men jeg ville ikke kaste den i båsdunken, for støvlene mine ville ikke like det. Jeg puttet blomster i den, så den ble resirkulert. Og det er mye bedre, for nå støvler den med en støvelpotte. Resirkulering, det er en bingting. Liker du den nye jobben din, støvel?